siste kamp i denne Alta-turneringen, som nå definitivt begynner å gå mot slutten. Siste klassen som vi har, det Bull gutter 18. Hva har skjedd tidligere I helga på denne klassen, Erik? Det har vært tre lag i gruppespillet som har dannet grunnlaget for finalen. Da. Var det Alta rundt, som et sammensatt lag av en del spillere både fra Alta og Bull. Bosekopp sitt eget 18-årslag og Alta Jev sitt 18-årslag. Og Alta rundt har da vunnet 2-1 uavgjort og et tap, og det samme har da Bosekopp hatt, så de utgjør da finalelagene I dag. Alta Jev G18 med en seier og tre tap, ikke med da I final. Ja, et sammensatt lag altså fra Alta rundt, som nok litt tidligere handballspillere, men som kanskje ikke satser veldig aktivt lenger. Skal vi ta lagoppstillingene på de to som vi har her? Vi kan starte med Bull, gutter 18. Starte med Bull med nummer 12, Mathias Johansson. Nummer 3, Alexander Digre Holten. 5, Preben Nikolai Frischneck. Nummer 17, Martin Røst Gudmestad. 22, Jakob Hagan. 16, Trygg Berntsen. 8, Magnus Beldo. 6, Vebjørn Rongli Johansen. 9, Andreas Haugen. Og 10, Ørjan Pedersen. Ja. Og lagledere Kai-Erik Bull og Håvard Bellika Romstad. Ja. Alta rundt stiller med følgende lag. Nummer 12, Torbjørn Mofoss. Nummer 11, Andreas Randa. 25, Paul Bakken. 88, William Thomassen. 66, Brage Angel. Ja, 1100, den jo litt spesiell. Brage Bitti Brenken. 44, Jonny Mattis Utsi. 33, Jørgen Lampe. 77, Mikael Hol Johansen. 99, Marius Holmansen. Og 55, Vebjørn Atle Skorpen. Lagleder for Alta rundt, Aksel Karlstrøm. Og dommerne I dag Tom Martinsen og Demis Oksås. Dennis, unnskyld, Oksås. Da var alle formalitetene, alle oppstillingene gjort klar. Og også lagene klar for den siste kampen. Siste 1 gange 18 minutt. Litt dårlige nummer ser jeg på alt og rundt sitt mannskap, men vi får gjøre vårt beste og slå hodene våre sammen I forhold til å både se og prøve å finne ut hvem de med. Og det Alta rundt som starter med ball. Og der kampen I gang. Alta rundt sender ballen rundt I laget. Midtback, venstreback, helt ut på vingen, inn til midtback. Her kommer et kryss. Spiller ut på kant. Ser vel kanskje litt sånn tydelig at de ikke så veldig samspilt. De må satse på litt individuelle ferdigheter. Så kommer Bull, Hagan, og godt forsvarsjobb av Alta rundt. Alta rundt kommer I... En kontring, og nydelig satt inn. Det var Marius Holm Hansen, satt inn kampens første mål. 1-0 til Alta rundt. Vi har spilt I ett minutt. Bulli sitt første etablerte angrep. Krysse. Dommeren inne og korrigerer litt på linja og vil ha litt mindre holding antageligvis. Ikke så uvanlig at dommerne markerer det der ganske tidlig. Det bruker å være egentlig en tradisjon, for å si det sånn. Fint redda av Alta rundt sin keeper, Torbjørn Mofoss, på skudd fra Bull. Det Alta rundt som har mulighet. Bygger sakte opp, midtback. Og skudd fra Randa, men den hadde Bullsen keeper få problemer med å ta.
Fin forsvarsjobbing synes jeg på alt der rundt. Veldig stor strekk I begge lagene. Med en sånn kontringshandball. Bull med ball. Helt ute på høyre kant, høyre back, midt back, krysse. Og nesten at han kom helt igjennom. Rommet der kom litt overraskende på, så det ble Bilholt å få da et frikast i stedet for skritt. Ja, Magnus Beldo som hadde en fin mulighet. Beldo igjen. Fint til seieren, nydelig innspurt til strek. Og så kommer den litt for langt inn. Og Røst-Gudmestad når ikke den. Alt og rundt. Kjører tempo I ankomstfasen. Helt ut på kanten. Holm Hansen. Midtback igjen. Randa. Skyt når han står I ro. Og det blir for lett for Mathias Johansson å plukke ned. Nei, det blir litt for fantasiløst det der. Der ja, flott innspill av Magnus Beldo. Står Mofoss oppe hele tiden og nekter å falle ned, så skuddet til Martin Skudmestad. Det går i venstre hånd til målvakten til Larte Rundt. Ja. Vi har spilt i 3,5 minutter. Det har bare vært ett eneste mål så langt. Alt rundt I angrep. Spill I backrekka. Venter vel på at en skal ta et initiativ. Har ikke så stort reportare å spille på. Samspillet vel kanskje litt mangelvare. Her kommer Bull på en kontring. Får vi 7 meter og 2 minutter. Alt for sent ut I den duellen der. Får da helt korrekt 2 minutter og straffekast til Bull. Ja, det var Vebjørn Skorpen som må kvile seg I 2 minutter. Og da Trygve Ernstsen. Tar ball, går frem mot straffemerket. Ernstsen mot Mofoss. Og den duellen vinner Trygve Ernstsen. 1-1. Og da tar Bull og markerer ut. Brage bit I brenken. Han går inn på streken. Det ofte et lite dilemma hva man skal gjøre når man blir dekket opp. Ja, altså I utgangspunktet jo 5-5 på full flate jo noe man I utgangspunktet ønsker. Da har du store rom for hver enkelt å spille på, men så har du en tendens til å flytte innspill og bra avslutning av Brage Brenge. Ja. Nei, så har du en tendens til å knyte seg litt, og da må man finne på noe annet, men de aller fleste prøver jo da å spille 5-5 og se hvordan det går. Men det visste seg å være et bra trekk av Brenken å gå inn på strek. Da han fikk ball, sterk I han også, og putte 2-1. Han jo linjespiller opprinnelig, så det der han aller best. Bull I angrep, får den kantovergang fra høyre. Belde opp på Frosk, men bra blokk av alt og rundt. Bull må begynne på nytt. De faktisk I overtall, men klarer ikke å skape store rom. Bra innspill til strek. Nydelig innspill og flott avslutning av Martin Øst Gudmestad. Ja. 2-2. 6 minutter. Fremdeles... En mann mindre, alt og rundt. Velger å spille uten strek, og Bull går heller ikke ut på markeringen. Og så alt og rundt fullt lag. Spiller langs backrekka si. Alt og rundt. Randa. Kjapp fotatt, men kommer ikke gjennom Bull-forsvaret. Veldig labert balltempo I kampen, spesielt på alt og rundt. Skuddavslutning.
blir mye en mot en og, og litt fantasiløst. Vi ser om Bull har noe trekk for å komme foran. Kjører seg litt inn i sekken. Beldo rask. Her kommer fin utspilling til Frischknell på kanten. Setter den i lengste hjørne forbi Mofoss. Ja, bra fin utrulling der. Ja, veldig bra. Og da Bull foran for første gang. Prøve et innspill, men veldig lite forarbeid i forkant. Da det keeper Johansson til Bull som har et alt for langt fremspill. Synes egentlig det blir litt stusselig av alt der rundt. Det er ingen pådrag, ingen bearbeidelse og enten et skudd eller en strekinnspilling. De er litt heldig. Vinner den igjen. Jonny Mattis Utsi går igjennom. På åpent mål, men Johansson redder. Kommer Bull etter i bra tempo. Det Hagan som kommer igjennom, men Mofoss redder. Og gult kort på Brage bit i Brenken. Ja, forskjellelse som skjer i ankomstfasen, så alt er rundt med å holde ballen da, men mellom å ta og stoppe spillet for å gi den advarsel. Bra dømt. Jeg har spilt i 8 minutter og 45 sekunder. Keeper-duell mellom de her to kan man jo også se litt på. Begge har så langt hatt 4 redninger. Det har egentlig vært ganske få mål i kampen. 9 minutter og 3-2 på gutter 18. Det er kanskje litt uvanlig. Ja, det har vært få. Det har vært en sånn smake seine via målvakt og inn ja. Mikael Hol Johansen. Ja, via en underarm. Snakes inn via keeper, 3-3. Bull krysser fint. Beldo på avslutning. Og i mål. Beldo sitt første mål. Ja, bytte han også hjørnet. Han har skutt oppe langt nå ved to anledninger. Og Mofoss stuper langt. Og da tar han konsekvensen av det og skyter kort. Bra avslutning av Magnus Beldo. Alt er rundt med innspill til Brage Angell, men han står nedi. Han blir avblåst. Janne Matti Utsi jakter en lang snapping her, men Bull har full kontroll. Bytter litt spillere. Ny midtspiller inn for Bull. Det blir Ragnhild Johansen som ikler den rollen nå. På høyre kant, høyre back, Ernsten, videre ut på høyre kant. Så kommer Rongli igjennom, men stoppes av Brenken. Frikast. Ikke så mye fremdrift eller gjennombrudd i det som Bull heller foretar seg. Stuper imidlertid Ernsten igjennom, og setter den i mål. Nede til venstre for Mofoss. Året sitt andre mål, Bull sitt femte mål, og stillingen er 5-3. Sannsynligvis en litt avgjørende fase som vi går inn i nå. Hvis Bull ryker fra med enda et mål, så tror jeg kanskje at det blir langt frem. Et innspill som er for langt, og Bull får enkel kontroll på ball. Ja, Bull som har initiativet nå i matchen og får se hva de klarer å gjøre ut i det her og neste angrepet vil vel bestemme om det blir en jevn eller en grei skuring for Bull sitt åttnårslag. Plassbytte på Bull. Beldo kommer igjennom i midten. For utålmodig og skuddet går via golvet, men Mofoss redder den, og det er uansett en skrittfeil i forkant. Gjør at alt rundt har kontroll på ball. Randa kommet inn i midtrolle igjen. Skorpen, Randa.
Mye personlige feil. Bull kommer igjennom, og nå det Tormund Mofo som holder alt rundt inn I kampen. Ja, flott redning der. Bull med ball. Midtback. Ernsten på høyre back. Høyre kant. Finteste prøver å finte innover. En mot en. Beldo. Kontring fra alt og rundt. Jonny Mattis. Utsi. Med en baklengs piruett og lander på fotene og putter ballen I mål. Akrobatisk utført. 4-3. Jonny Mattis Utsi med sin første scoring I denne kampen. Jonny Mattis Utsi som også spiller fotball for Alta IF. Bulli angrep. For plassskifte. Beldo, skudd, mål. Ja, bytte hjørne nå, skyt kort nok en gang. Tydelig at Torben Mofoss har forventet at de skal komme langt I dag. Da det vel 2-2 da I duellen Beldo-Mofoss. Ja, og Beldo med sitt andre mål da. Yep. Skal vi se om Alta rundt har noe å by på. Litt bedre fart nå synes jeg I ballen. Nydelig innspill. Og Mikael Ole Johansen, der ser vi jo at han, han jo en strekspiller. Bare vente ned keeper og bare rulle den over han. Ja, bra avslutningsteknikk der. Og Mikael sitt tredje mål. 6-5 til Bull. Spilt I 13 minutter og 45 sekunder. Her kommer Beldo igjen, men Mofo ser på. Alt og rundt med ball. Bruker litt tid opp I angrep. Enten så kjører de kontringet, eller så spaserer de opp I angrep. Jonny Mattis på høyre ving. Blir taklet og får et frikast. Alt og rundt med ball. Helt på høyre, høyre ving. Inn til Randa, som kommer igjennom I midten. Sett den I stolpen. Ja, egentlig et fint oppspill. Mangler bare at den gikk I mål. Da kommer Bull tilbake. Beldo. Og Jonny Mattis litt for sen. Jonny Mattis utsi. Heng litt etter Beldo. Og han får 2 minutter. Ja, grei I det av 2 minutter. Det på etterskudd og slipp heller ikke. Og da det... Da det kakebua I 2 minutter. Og da må han sitte der nesten hele resten av kampen, for det, vi passerer akkurat nå 15 minutter, og det altså 3 minutter igjen. Ja, vel, jeg må vise ut Mikael Hole Hansen antageligvis. Det han signaliserer for en dytta på en bullspiller, så da det 6-4 og 3 minutter igjen. Og alt og rundt 1 mål under. Det kan holde hardt. Det lukter bullseier. Ja, vi får se. Det bør I hvert fall være mye rom. Få fart på ball da, Bull. Så vi ser om ikke det åpner seg en mulighet. Vingen kommer inn. Og Mofoss ja, står frem som alt og rundt sin beste, synes jeg. Ja, da, han har vært bra I den matchen her. Hatt bra, godt kvalifisert redninger. Har hatt 7 redninger. Alt og rundt. Randa prøver seg på et skudd som går rett I blokka. Og så kommer Bull på en kontring. Ja, og det var Alexander Digre Holten helt foran. Og putte inn 7-5. Og med 2 minutter igjen å spille så tror jeg det var spikeren. Spikeren I kista. Alt og rundt da. 4-6. Vebjørn Skorpen prøver å komme rundt. Blir stoppet. Randa prøver seg på en underhåndsskudd. Den går I blokka. Alt rundt, fremdeles med ball. Vebjørn Skorpen prøver å komme rundt. Via keeper. Og så triller den litt over. Ett mål bak. 1,5 minutter igjen. Skal de klare å ta frem nå, men 6-4. Det blir vanskelig I forsvar nå. Bør bli mål her for Bøl. Se om de klarer å brette ut spillet godt nok. Beldo, alt for utålmodig Beldo. Jeg er heldig der og får hjørnekast. Ja, han ser det selv. Skyt for tidlig og
skal vel egentlig rulle videre der og få klar beskjed fra, fra laglederen om det. Alta rundt får inn en av sine zona-spillere. Og en fin, lang diagonalpassning fra Holten og helt bortover til Andreas Hauge på motsatt ving. Han setter en kontant i mål. To mål foran igjen for Bull, og med 45 sekunder igjen å spille, så tror jeg nesten det må skje et halvt mirakel om vi skal få noen ekstra omganger. Der er Alta rundt fullt lag. Skal vi se Randa på en prøve på et innspill til strekk. Halvt minutt igjen. Innspill til strek. Hol Johansen. Putter den. Og Alta rundt velger å stå helt oppe nå. Nå går vi mann-mann. Det er det mann-mann over hele banen. Bull kommer seg til, til en avslutning. Men der er Magnus Bell og gjør et bra returløp. Ja. Da endte det 8-7. Bull slår Alta rundt for revansje for tapet sitt innledende runde. Finaliserer til Bull. Og det var siste finale det, Erik. Da var mora over. Ja. Jeg synes vi har fått sett mye, mye bra, mye artig handball. Mange jevne kamper. Ja, masse jevne kamper, masse bra kvalitet på det også. Så må vi jo berømme Alta IF som arrangør som har skapet en så fantastisk flott ramme rundt et arrangement som vi er både stolt og glad for å ha her i Alta. Ja. Og jeg tenker nok at de fleste er godt fornøyd, og jeg tenker at de fleste også tenker at vi skal komme tilbake i 2016. Det satser vi på. Ja. Da takker vi for oss. Jeg takker deg for ditt bidrag. Jeg synes vi har gjort en god jobb. Jeg er helt enig. Takk for nå, alle sammen.